Når Lotte møter tiger, blir hun redd og flyr over tigeren og hjem til pappa. Pappa kommer ut og jager skumle tiger og marihøne. Jager de langt bort, sånn at pappa og lille Lotte og dinosaur kan ha det trygt og godt og hyggelig hjemme. Og så godt, nå skumle tiger og skumle marihøne borte. Å nei, tiger og marihøne kom igjen. Oi, tiger og marihøne vil leke. Tiger og marihøne vil være venner. Pappa og dinosaurus går bort til tiger og marihøne. De blir venner. Nå har Lotte, dinosaurus og pappa fått to nye venner. I remember the place you lived.